1,1 bak Fannemel da. Nå skal vi ha tre polakker. Først er det Piotr Syla. Har 3,3 poeng på Fannemel her, Syla. Og for et kjempehopp på Syla! Ja, han kan hoppe seg opp på pallen med det her, tror jeg, med maksimal uttelling. Det var et skikkelig skremmeskudd. 131 meter. Det er det lengste hoppet så langt i konkurransen. Det er ordentlig imponerende av Syla. Bruker lang tid under laget. Jeg synes det ser ut som han blir stående litt for oppreist akkurat ut fra hoppet og bremser for masse. Men kommer seg opp på skia og bevarer den hastigheten, akselererer nesten nedover i lufta her. Og ja, det er imponerende hopping av Piotr Syla det her. Ja, og se her, gode stillkarakterer. Han får 3 ganger 19 og 276,7. Det er en klar ledelse. 7,3.